Da var meningen å gjøre noe spektakulært. Ja. Da er vi på plass da. Ja, nå skal vi gjøre noe lovtrekk. Det er kontoren her. Ja! Nå skal jeg filme deg nedover. Ja, godt. Hallo. Nå er Salomonsko, vet du, sklir ikke så mye. Hei. Marianne, hei, hei. Ja. Det var bakka. Nei, jeg ble bakka. Ja.